Tildeling er jo på mange måter kommet for å bli, og det er mange som har prøvd å late som i lang tid at det ikke er mulig å prøve å forhindre det på alle mulige måter og sånn. Det er veldig mange bransjer som utsettes for det, og det er enorme tap. Jeg må si det, at ulovlig fildeling, det hater jeg som pesten. De plattselskapene viser ingen respekt i det hele tatt, så de får ingen respekt av meg. Jeg driter fullstendig hvis jeg får respekt tilbake for de eller ikke. For noen av disse her som har blitt tatt, så er jo overraskelsen ekstremt stor når politiet står på døren. Jeg har vært med på mange andre forskjellige fildelingsnettverk, og endte opp da med å starte opp et. Det rettighetshaverne må tørre å begynne å satse på ny teknologi, ta i bruk den teknologien, sånn at de som skal forbruke kulturen og skaffe, kjøpe musikken eller filmen eller hva det er for noe, får tilgang på det sånn som de selv ønsker. Fordi fildeling er der. Sånn er livet. Det er ikke noe vits å diskutere hva vi skal gjøre med det, fordi det er det. Men det vi trenger å diskutere er, ok, now what?